Ja, da vi klar til å ta fatt på forelesning nummer 4. Og den skal handle om subjektet. Så de huset, så har vi altså, vi kan alltid ta utgangspunkt i denne her grunnleggende trestrukturen som vi har for setninga. Subjekt og predikat og verbal slik. Så det huset så er de to tomme venstre greiene her under S dobbelmerka og S enkelmerka. Det er jo den delen av strukturen som fungerer seg i ramme for leddstillingsvariasjon, tematisering og så videre, verbflytting. Skal vi ikke se noe mer på akkurat nå i dag. Og så i forrige forelesning så vi på verbale, og nå og da så vi at vi har et hjelpeverb, så vi hengte under S. Så det gikk vi nøye inn på da, så på valens, transitivitet og så videre. Og nå i dag så skal vi ta oss og se på subjektet, gå litt mer nøye inn på det. Hva er det å si om subjektet? Altså utifra det her grunnleggende, eller det her rudimentære rammer, strukturrammer som vi har, så er her nå, så kan det se ut som at det er forferdelig greit med subjektet, fordi at vi har alltid et subjekt i en setning. Altså en setning består per definisjon av subjekt og predikat, som de minste bestanddelen. Så vi har alltid et subjekt, og subjektet har sin faste plass, så første ledd under den egentlige setningen S. Så slik sett så kan vi si det at det er ganske enkelt med subjektet. Det har sin faste plass, og det er alltid der, og det skulle ikke være noe problem med det, skulle vi tro. Men det er jo et problem med subjektet, eller problemet med subjektet, det er å bestemme hva som er subjekt. Fordi at når vi skal analysere setninga, om det nå er fra bøker eller aviser eller hva det måtte være, så kommer ikke dem med en trestruktur sånn. Så vi ser ikke subjektet i en uanalysert setning. For utfordringen til oss som språkvitere, det er å identifisere subjektet i en setningsstreng, eller i den uanalyserte strengen, eller ordstrengen da. Så hvis vi for eksempel ser på et eksempel her, i alle år irriterte gebyrene svært mange eldre. I alle år irriterte gebyrene svært mange eldre. Ja, vi er, altså i de setningene vi har hatt tidligere, i de tidligere forelesningene, så hadde det vært relativt lett å identifisere subjektet, for vi er jo vant til at subjektet på en måte er den aktive parten, så å si, i en setning. Altså det er den som gjør noe, ganske ofte. Men det er jo mange setninger som inneholder verb, eller det er mange setninger der det ikke er så klart hva som er subjektet. Og i den setningen her så er det kanskje ikke umiddelbart klart hva som er subjektet. Og vi er også nødt til å kunne argumentere for hva som er subjektet. Og for å identifisere subjektet så har vi en god regel. Den har rett nok et viktig unntak, men regelen er det at subjektet det står rett framfor eller rett etter det finite verbet. Subjektet står rett framfor eller rett etter det finite verbet. Det er regel, viktig regel for å finne subjektet og begrunne hvorfor noe vi mener subjekt virkelig er subjekt.
Subjektet står rett framfor eller rett etter det finite verbet. Ja. Nå ser jeg at vi får bruk for noe som vi lærte i forrige forelesning, det finite verbet. For å kunne anvende den regelen der i praktiske tilfeller, så er vi nødt til å vite hva et finit verb er. Og hva var et finit verb? Jo, et finit verb, det er det verbet som er tempusbøyd. Altså som enten står i presens eller preteritum. Og i en verbsekvens er det alltid ett finit verb, og det er det første verbet hvis setninga er på normal form. Rett nok. Eller i alle fall da. Ja, da kan vi prøve oss å anvende den regelen her på den setningen som vi har. I alle år irriterte gebyrene svært mange eldre. Hva er det finite verbet? Jo, i den setningen her så er jo det såre enkelt å finne. Og det finite verbet, det er bare nødt til å være irriterte. Fordi at det er bare ett verb i setningen, og det er hovedverbet, altså verbale. Så irriterte er det eneste verbet, og da er det nødt til å være det finite verbet. Og vi ser det jo forferdelig tydelig at vi har fortidsforma eller preteritumsforma her. Det ser vi på bøyinga. Det er et svagt verb som har te i preteritums i fortidsending, preteritumsending. Så det er absolutt ingen tvil om at det der er et finit verb. Og da, når vi da utifra den kunnskapen skal prøve oss å finne ut hva som er subjektet her, så er det egentlig to kandidater. Gebyrene er ett ledd. Og i alle år er et annet ledd. Og gebyrene står rett etter det finite verbet, og i alle år står rett framfor det finite verbet. Så utifra regelen subjektet står rett framfor eller rett etter det finite verbet, så har vi to subjektskandidater i den setninga der. Det er i alle år, og det er gebyrene. Og svært mange eldre er utelukka som subjektskandidat, for det står ikke rett etter eller framfor det finite verbet. Men lenger ut, lenger unna. Ja, men da har vi egentlig ikke løst problemet med hva som er subjekt, for vi har to subjektskandidater som er likeverdige i utgangspunktet utenfor regelen. Da er vi nødt til å resonere litt mer. Og da er det jo slik at det er ikke hva som helst type ledd som kan være subjekt. Subjektet er typisk et substantivisk ledd. Altså det hører til ordklassen substantiv, eller altså har en kjerne, så det tilhører ordklassen substantiv, eller pronomen. Og gebyrene, det er jo et slik substantivisk ledd. Altså gebyr, flertallsforma her da, i bestemt form, det er jo et substantiv, så det er et substantivisk ledd. Så det er en utifra ordklassetilhørigheten, eller formkategorien, så er det en, noe som kan være subjekt. I alle år, det er den andre kandidaten vi har. Ja, det er en preposisjonsfrase, for vi har preposisjon i, så innleder frasen. Og alle år står så styring til den preposisjonen. Og, så i alle år er en preposisjonsfrase, formelt sett. Vi kommer tilbake til det senere, det med formkategorier og slik. Men for det klart er at utenfra funksjon så er i alle år en et predikatsadverbial. Men i alle fall, det kan ikke være subjekt av den enkle grunn at det er ikke en substantivisk eller pronominal frase. Så selv om i alle år står umiddelbart framfor det finite verbet, så er det likevel ikke en mulig subjektskandidat utenfra formkategorien, fordi at det er en preposisjonsfrase. Og preposisjonsfrase kan ikke være subjekt. Så subjektet her, det er nødt til å være gebyrene. Det oppfyller kravet i regelen, og oppfyller i tillegg formkravet, kan vi si, som ikke er spesifisert i regelen. Så utenfor det resonemanget her, så er det entydig at gebyrene er subjektet. Og jeg antyder også at i alle år er et predikatsadverbial. Og det må da være tematisert fra en plass nede i setninga. Ja, før vi går videre på analysen, så har jeg lyst til å skrive opp en trestruktur for den setninga her. Skal vi se. Nå tar vi en full struktur. Og da, når vi skriver opp en
analyse for en setning på noen måte her, så kan vi egentlig bare skrive opp det som vi vet er nødt til å være til stede. Og det som er nødt til å være til stede, det er de sakerne her. S-dobbelmerke, S-enkelmerke, S, og så subjekt og predikat er nødt til å ha et verbal. Det er det minste en setning må bestå av. Vi vet at vi er nødt til å ha et subjekt, og vi har nå identifisert subjektet i den setningen som vi har. Det er gebyrene. Da plotter vi bare det som vi identifiserte som subjekt inn på subjektplassen i strukturen. Og så så vi også, det var bare ett verb, og det er da nødt til å være hovedverbet, og det er et finitt verb, irriterte. Så da plotter vi inn det på verbalplassen. Og så så vi at i alle år, utifra formkategorien, preposisjonsfrase, så er det nødt til å være et predikatsadverbial, og i alle år er jo et typisk predikatsadverbial. Altså det er et, ja, vi får kalle det et tidsadverbial, typisk predikatsadverbial. Så vi kan kalle det PA for predikatsadverbial, og så skriver vi i alle år her. Men så er spørsmålet, hva er svært mange eldre? Hva er det for noe? Ja. Det, altså vi skal gå inn på, komme litt nærmere tilbake til hvordan vi skal bestemme de andre funksjonskategoriene i tillegg til subjekt og predikatsverbial og slik senere. Men svært mange eldre, altså en innfallsvinkel til å finne ut hva funksjonskategori svært mange eldre tilhører, det er også å se på valensen til irritere. Altså irritere, hva type verb er det, eller hva impliserer det av aktører, så å si. Og det er helt klart, altså irritere er jo et litt, hva skal jeg si, spesiell type verb med hensyn til valens, for det er det vi kaller et psykologisk verb. Altså det betegner en psykologisk tilstand, i alle fall i den bruken vi har her. Det er det et eller annet som irriterer noen. Og her er det tydelig at det er gebyra, subjektet da, det irriterer noen, og den det irriterer, det er svært mange eldre. Så irritere har tydeligvis valensen 2. Og den ene delen av valensen, det er oppfylt av gebyrene, det er det som irriterer, og den andre delen er oppfylt av den som blir irritert, eller dem som blir irritert, og det er svært mange eldre. Og det typiske når vi har et toverdig verb, det er det at det er subjekt og objekt. Så svært mange eldre, en rimelig hypotese å ha der, det er at det er et objekt. Så vi skriver det. Svært mange eldre. Så da har vi gebyrene irriterer svært mange eldre, irriterte, unnskyld, svært mange eldre i alle år. Det er normalstrukturen til den setningen her. Og her er da de respektive ledda plotta inn på sine, det vi kaller kanoniske posisjoner. For subjektet har sin kanoniske posisjon, så søster eller ved siden av predikatet, det direkte objektet har sin kanoniske posisjon umiddelbart etter verbale, hvis det ikke er en indirekte objekt, og predikatsadverbiala har sin kanoniske posisjon langt til høyre i predikatet. Så her står de respektive ledda i sine kanoniske posisjoner. Men så har vi i den setningen som vi har oppgitt, så er det slik at i alle år er tematisert. Nei, der skulle vi skrive ut. Så i alle år, det er tematisert fra den posisjonen der. Og så vet vi det at når vi tematiserer nå, så er vi alltid nødt til å oppfylle vetokravet, så irriterte er nødt til å stå på, eller flytte til vetoplassen, slik. Så irriterte flytte til vetoplassen, og i alle år flytte til temaplassen. Og dermed så har vi strukturen til setninga, den oppgitte setninga, i alle år irriterte gebyrene svært mange eldre.
Så det blir den avledda strukturen til setningen etter at, vi har tematisert og oppfylt vetokravet. Slik. Så da skjer det at den... ja, det som vi har gått gjennom nå, det egentlig det så i stor grad er forventet av dere når det gjelder hva de skal beherske av setningsanalyse. Det er en god del mer også, men altså det her er de grunnelementene i alle fall. Det er også når en har en setningsstreng, eller ordstreng, sier setning, og identifiserer hva som er ledd, kategoriserer ledda med hensyn til funksjonskategori, og så analyserer leddstillingsstrukturen til setninga via den flyttingen som er gjort her. Da. Så, eller det er et eksempel på det. Ja, vi skal ta oss og se på et annet eksempel for å så illustrere her med å identifisere subjektet litt mer. Skal vi se her nå. Denne ostehøvelen liker Kari ekstra godt. Ja, den her ostehøvelen liker Kari ekstra godt. Hva skal vi si om den der? Gå tilbake til den... hvor har vi det? Der ja, regelen for å finne subjektet. Subjektet står rett framfor eller rett etter det finite verbet. Det betyr at vi er nødt til å finne det finite verbet for å finne subjektet. Ja, det er ganske enkelt her også. Lika, det er det finite verbet. Det er ett verb, da er det nødt til å være det finite verbet. I alle fall er jeg slik fortellernes hovedsetning. Og vi ser også helt tydelig her at vi har presensforma, fordi at vi har presensendinga. AR på nynorsk. Så det er ingen tvil om at det er det definite verbet. Da sier regelen for å identifisere subjektet at subjektet må stå enten umiddelbart etter definite verbet eller umiddelbart framom definite verbet. Så igjen her så har vi to subjektskandidater. Det er Kari og det er denne ostehøveren. Og den gangen her, så er vi, er vi ikke så heldig stilt så i det forrige eksempelet med i alle år. Fordi at der, selv om vi der i det forrige eksempelet har to ledd på hver, eller et ledd på hver side av det finite verbet, så var det slik at vi kunne bruke formen på det ene, så preposisjonsfrase, til å utelate, eller utelukke at det kunne være subjekt. Men her så er begge ledda substantivisk ledd. Altså Kari, det er jo et substantivisk ledd. Og denne ostehøveren er også et substantivisk ledd, så begge to kan både utifra plassering rundt det finite verbet og utifra form, substantivisk ledd, begge to kan være mulige subjektkandidater. Og like, det er et ganske typisk toverdig verb. Så vi må vente oss at like har et subjekt og et direkte objekt. Så problemet nå det er å finne ut hva er det som er subjekt, og hva er det som er direkte objekt av Kari og denne ostehøveren. Ja, de fleste vil nok si det at subjektet det må være Kari, og det direkte objektet det er denne ostehøveren. Hvorfor vil de fleste si det? Jo, det, grunnen til det, det har med noe som jeg nevnt her tidligere en gang, at subjektet betegner ganske ofte den aktive parten, så å si, den som gjør et eller annet, eller den som utfører en handling, eller er aktiv på et eller annet vis. Og det er klart at selv om det å like ikke er kanskje å utføre en handling, så er Kari på en måte den som liker, altså den aktive likeren, og ostehøveren er bare objektet for likinga i betydningsmessig forstand. Så de fleste vil si det at Kari er subjektet her, og denne ostehøveren det er objektet. Så hvis vi skal lage en enkel struktur for denne, der vi kun tar med den selve setninga, så vil de fleste ha sagt det at
strukturen må være noe slik som det her. Der osthøveren da er, jeg skriver denne O bare for kortet, er det direkte objektet, og så ekstra godt, ja, det sier noe om måten det blir likt på, eller graden av liking. Så det er et ganske typisk predikatsadverbial. Og det er jo hverken ute fra plassering eller ute fra form, noe mulig subjektskandidat. Og heller ikke objektskandidat ute fra forma. Så det må være predikatsadverbial. Så det, de fleste vil si at strukturen er noe slik som det der. Og det kan vi jo godt si riktig, men vi skal se på et annet eksempel her. Så viser at det ikke trenger å være forferdelig enkelt. Se på det her. Ola like Kari ekstra godt. Ola liker Kari ekstra godt. Ja, her har vi et finitt verb. Vi har en subjektskandidat Kari, og vi har en subjektskandidat Ola, utifra de resonemangene vi har brukt tidligere, og utifra den regelen. Er Kari subjekt, eller er Ola subjekt? Ja, her er det helt klart at både Kari og Ola kan tillegges å være den som liker, og både Kari og Ola kan tillegges å være den som blir likt av den andre. Altså, så den setningen her er egentlig tvetydig. Altså, Ola liker Kari ekstra godt. Det kan godt hende at det, Ola er den som liker, og at Kari er den som blir likt. Men vi kan også, spesielt hvis vi forandrer litt på setningsmelodien, få frem den andre betydningen. Ola liker Kari ekstra godt. Altså at Kari er den som liker, og Ola er den som blir likt. Og i det siste tilfellet så vil Ola være et tematisert direkte objekt, og Kari vil være subjektet. Så her har vi egentlig to alternativ. Enten er Ola subjekt, og Kari er direkte objekt. Og utenfor leddstillingen så er kanskje det det som vi først tenker på. Men det kan også være slik at den underliggende strukturen er at Kari er den som liker, og Ola er den som blir likt. Og så blir Ola tematisert, og så får vi lika til V2-plassen, og dermed så får vi Ola like Kari ekstra godt da. Så det er en annen mulighet. Så den der er tvetydig. Og da ser vi det at både ut fra plassering og ut fra form, substantiviske ledd, så kan Ola og Kari være subjekt. Og løsningen her, det er ikke et spørsmål om enten eller, men det er et spørsmål om både og. Jo, både Ola og Kari kan være subjekt. Det er riktig det. Begge kan være subjekt. Men fordi at setningen er tvetydig i en betydning, så er Ola subjekt. Det er den ene. Og i den andre betydningen, så er Kari subjekt. Og det er den vi har her i to. Og da illustrerer dette et poeng der vi, som vi har sett på tidligere også, og det er det at setninga kan være tvetydig, og den tvetydigheten den kan eksplikeres eller gjøres tydelig ved at vi setter opp to forskjellige strukturer for hver av betydningene, eller for de to betydningene. Så dette er det vi kaller strukturelle tvetydigheter, altså det er tvetydigheter som kan forklarast ved å vise at settinga må ha forskjellig struktur. Og da kan vi se på den forrige settinga vi har. Når her ostehøveren liker Kari ekstra godt,
Her fann vi egentlig bare ei betydning, men den var basert på at subjektet vanligvis er, så å si, den aktive parten. Men hvis vi så på den setningen med irritere, skal vi se, hvor har vi det? Her ja, i alle, eller vi kan... I alle år irriterte gebyrene svært mange eldre. Her fann vi ut at gebyrene er nødt til å være subjekt. Og, så det betyr, og gebyra er ikke noe aktiv part. Altså gebyra er jo noe som ikke er levende, så ikke kan være aktivt i den forstand. Så det betyr at et subjekt trenger ikke nødvendigvis å være noe aktivt. Og hvis vi nå ser på ostehøvelsetninga, denne ostehøvelen liker Kari ekstra godt, så er det jo faktisk mulig i en, skal vi kalle det, eventyrverden eller fantasiverden, at ostehøvla kan ha egenskapen å like, altså hvis vi tenker oss i en besjela verden der ostehøvla har psykologiske egenskaper, så kan det godt hende at ostehøvelen faktisk liker Kari, fordi at hun skjer så fint av osten med den ostehøvelen, så liker ostehøvelen Kari ekstra godt. Og i den betydningen så er ostehøvelen subjekt, for vi så det at både utifra, så det skjer her, utifra plassering, så kan ostehøvelen være subjekt, og utifra form, substantivisk ledd, så kan det være subjekt, og dermed så er det mulig å tolke ostehøvelen som subjekt hvis vi finner en, hva skal jeg si, en verden, eller en fantasiverden da, i det tilfellet her, der ostehøvelen faktisk kan ha egenskapen å like. Så denne ostehøvelen liker Kari ekstra godt, kan også ha den andre tolkinga. Ekstra godt. Der ostehøvelen faktisk er subjekt, og Kari er direkte objekt. Så det betyr at den setningen her faktisk også er tvetydig. Det er bare det at det er forferdelig mye vanskeligere å tenke seg den andre betydningen, fordi at den er så unaturlig i vår verden. Men altså, som sagt, i en fantasiverden eller en eventyrverden, så er det mulig med den tolkingen der også. Og det illustrerer også et annet poeng, at de syntaktiske analysene vi har, de trenger ikke også være sannsynlige i vår verden. Så hvis en setning er, altså, eller den strukturelle tvetydigheten, den kan være til stede selv om den ene tolkingen er forferdelig usannsynlig i vår verden, så er det faktisk en tolking der. Så det betyr at både Ole liker Kari ekstra godt, og denne ostehøvelen liker Kari ekstra godt. Begge to er strukturelt tvetydige, på, faktisk på samme måte. Ja, vi har forskjellige måter også, ja, teste, eller måter også, det som vi kaller å disambiguere setninger på. Altså, Ola liker Kari ekstra godt. Altså Ola og Kari, vi så det at den setningen der, den er enten så er Ola subjekt og Kari objekt, men vi kan også tolke oss slik at Ola liker Ola liker Kari ekstra godt, altså at Ola er det tematiserte objektet, og Kari da er subjektet, er jo en mulighet. Så hvis vi kaller den 1 og den 2, så er det de to tolkingene vi kan ha av den setningen. Men hvis vi bruker et hjelpeverb, så blir setningen entydig. Så setning nummer 1 merka, to merker, det er versjonene med hjelpeverb, så for eksempel Ola vil like Kari, eller må like Kari ekstra godt. Her er det bare en mulighet. Og likens setning nummer 2. Ola vil Kari
like ekstra godt. Det den disambiguert, som vi sier. Så Ola vil like Kari ekstra godt. Der Ola nødt til å være subjekt, så det svaret til 1. Og Kari nødt til å være direkte objekt. I to merker så Ola det direkte objektet, men ja, Kari subjektet. Jo, hvorfor det? Jo, i setning 1 så plutselig nå det finite verbet, hjelpeverbet, vil, og det ikke finite hovedverbet, det kommer etter det verbet. Så her så det bare Ola som står umiddelbart fremom eller etter det finite verbet. Det som står umiddelbart etter det finite verbet her, det jo hovedverbet, så det jo ikke en mulig subjektskandidat. Så her har vi bare en subjektskandidat, og da Ola nødt til å være subjektet. Så en merke entydig med hensyn til hva som subjekt. I to merker, ja, så fremdeles vil det finite verbet, og subjektet nødt til å stå umiddelbart fremom eller etter det finite verbet. Og utifra akkurat det, og utifra forma på Ola og Kari, som sagt, så er både Kari og Ola mulige subjektskandidater. Men her det plasseringa. For øvrig så forteller det oss at Kari nødt til å være subjektet, fordi at like jo et transitivt verb, og like nødt til å ha et objekt, men her det ikke en objekt. Så står i setninga ekstra godt, kan det ikke være objekt utifra forma. Så objektet da nødt til å være flyttet fram. Derfor Ola nødt til å være objektet, for det kan bare flytte fram via tematisering, og dermed ende opp fremst i setninga. Så dermed så Ola nødt til å være objektet. Vi kan ikke tematisere inn i en posisjon mellom hjelpeverbet og hovedverbet. Så Ola nødt til å være det tematiserte leddet, og dermed så det nødt til å være objektet, og dermed så Kari nødt til å være subjektet. Så den der to merka også entydig egentlig, selv om den kunne utgangspunktet se ut til å være tvetydig utifra regelen for subjektsplassering. Men når vi resonerer videre med det, og finner ut at like må være et transitivt verb, da ser vi det at Ola nødt til å være objektet. Det som oppfyller transitiviteten, så å si. Ja, så slik kan vi bruke forskjell. Altså når det gjelder å identifisere subjektet nå, da, så bruker vi den hovedregelen om at subjektet må befinne seg umiddelbart framfor eller etter det finite verbet. I tillegg, hvis det befinner seg subjektskandidater på begge sider av det finite verbet, så vi nødt til å ta det formelle hensynet, eller ta hensyn til forma på leddet. Og da vil det ofte være slik at bare ett av de ledda som det snakker om, har de oppfyller de formelle kravene til å være et subjekt. Men så hender det, som vi har sett her, at både når det gjelder distribusjon eller plassering og form, så har vi to subjektskandidater. Og da enten setninga ekte tvetydig, strukturelt tvetydig, slik at vi nødt til å sette opp en struktur for den ene betydningen og en annen struktur for den andre betydningen. Eller så det slik, så i setning to merka her, at vi kan resonere slik at det ene nødt til å være subjekt lell, eller, og det andre nødt til å være direkte objekt, for eksempel, så da tematisert. Så det betyr at det er ganske sammensatt argumentasjon, kan vi si. Men den regelen som jeg skrev opp, med plassering på enten fremom, umiddelbart, rett fremom eller rett etter definitivt verbet, det på en måte grunnlaget, og så resonerer vi ut fra det. Men så sa jeg også det at den regelen som vi har, den har faktisk et unntak. Skriver med svart. Unntaken til regelen. Om plasseringen til subjektet. Ja, og hva unntaket? Jo, altså det er en type unntak, og det gjelder setningsadverbial. Det kortet SA. Vi har snakket ganske lite om setningsadverbial, men jeg tror jeg nevnte det tidligere, men vi kommer tilbake til det. Men SA, setningsadverbial, de har en tendens til å plassere seg i midtfeltet, midt i setningen, en eller annen plass, rundt subjektet. Predikatsadverbialer, de står ute i predikatet, langt til høyre i setningen,
langt til høyre I predikatet, men setningsforbeholdene de har en tendens til å plassere seg midt I setningen, eller I midtfeltet, som vi ofte sier. Og det dem som utgjør unntaket, for vi får se setningsforbeholdene, de har en tendens til å gruppere seg I rundt subjektet, kan vi si. Og hvis vi tar og endrer litt på en setning som vi har tidligere, I disse årene irriterte neppe gebyret svært mange eldre. Se på den der. Så Aurora irritert neppe gebyret svært mange eldre. Det var en grei setning på norsk. Og så skal vi prøve oss å anvende her regelen om plassering. Og da må vi av subjektet, og da må vi identifisere definite verbet. Og igjen, enkelt å gjøre det, fordi at det bare ett verb, og det hovedsetning, og så vi gjør fortellernes hovedsetning. Og vi har, så det ene verbet må være definite verbet. Så irritert det definite verbet, og vi har under her. Preteritum sending av TE, så typisk for svake verb, eller en klasse av svake verb I alle fall. Så definite verbet funnet. Da vet vi det at det leddet så subjektet utifra regelen, det skal befinne seg enten umiddelbart til venstre, eller framom da, definite verbet, eller umiddelbart etter definite verbet. Og da har vi to kandidater, det I disse årene og neppe. I disse årene kan ikke være subjekt. Det har vi resonert oss frem til tidligere, fordi at I disse årene en preposisjonsfrase, så det har ikke den riktige formelle kategorien til å være et mulig subjekt. Så har vi neppe. Da ser det ut til at det må være subjektet, for det står umiddelbart etter. Men det heller ikke subjekt, av den grunn at heller ikke det oppfyller det kategorielle kravet. Fordi at neppe et adverb, og det fungerer som setningsverbial. Så det heller ikke et mulig subjekt utenfor forma. Så det betyr at det gebyret som nødt til å være subjektet her, som vi har sett tidligere, og neppe da setningsadverbial, og et eksempel på unntaket til den regelen om at subjektet må befinne seg umiddelbart framfor eller umiddelbart etter definite verbet. Legg merke til det at et lik setningsforbehold som neppe, det kan også stå etter subjektet. I disse årene irritert gebyret neppe svært mange eldre. Det kanskje en enda mer naturlig plassering av det, men det kan også stå fremom subjektet, og dermed da være et unntak til den regelen om distribusjon til subjektet. Så det unntaket her, det må vi alltid passe på når vi skal identifisere subjektet. Hvis det et setningsforbehold I setninga, så kan det komme imellom subjektet og definite verbet. Men det ikke nødt til å stå der, som sagt. Det kan stå etter subjektet, og ofte så gjør det det. Så da det ikke noe, da det ikke noe brudd på, eller noe unntak til den regelen om å finne subjektet. Og eksempel på slike setningsverbial, da, eller typiske setningsverbial, foruten neppe, det kan være kanskje, muligens, ikke, sannsynligvis, trule, og så videre, og så videre. Så det mange av dem, vi kommer tilbake til det. Men vi kan nok prøve å sette inn det her, slike setningsverbial I den setningen her, og så prøve å skifte ut neppe med kanskje og muligens, og ikke bare for å trene på, bli for trule med plasseringen. Og prøve å sjongle litt med plasseringen på begge sider av subjektet. Men altså, NB, den setningen her, betyr ikke at neppe subjekt, fordi at det her en unntakssetning til regelen. Og en annen type, hvis vi ser på undersetninger, at-setninger for eksempel, så det forferdelig typisk at setningsadverbialet kommer mellom et subjekt og så et finit verb. Skal vi se. At gebyret neppe irritert svært mange eldre. Altså det så
definitivt verbet å irritere. Og så sier regelen at subjektet skal komme enten umiddelbart etter eller umiddelbart framom definitivt verbet. Og da det jo egentlig to kandidater. Det svært mange eldre. Og så det neppe, kan du se ut det. Og da jo slik at neppe et adverb, så det kan ikke være subjekt. Og dermed så skulle konklusjonen ute, hvis vi anvender regelen slavisk, at svært mange eldre skal være subjektet. Men det det ikke, for svært mange eldre objektet. Og det det andre måter å vise på, så vi skal komme til når vi skal konsentrere oss om det direkte objektet. Men subjektet jo her gebyret, og neppe setningsadverbial, så da unntak til den regelen om at subjektet må stå umiddelbart framfor eller etter definitivt verbet. Så her kommer altså setningsadverbialet imellom. Men til tross for det, så gebyret subjekt. Ja, så neste gang så skal vi se litt nærmere på blant annet setningsadverbial og predikatsadverbial. Så det blir tema til neste gang. Ja, da har vi, vi gjennom det som har med subjekt å gjøre. Og ja, det en liten ting, og det, eller det ikke så liten ting heller forresten, men det en ting som jeg kanskje skulle ha sagt noe om, og det formelle subjekt. Altså typisk det på norsk. Altså det regner, det snør, det står et spøkelse ved trappa, og så videre, og så videre. Alt av deres formelle subjekt, men det skal vi komme sterkere tilbake til, spesielt når vi begynner med passiv- og presenteringssetninger. Så jeg tror de får lese litt om formelle subjekt i boka. Det står litt om det under det delkapitlet som omhandler subjekt, og så kommer vi tilbake til det. Så jeg bare nevner det her. Ja, da vi ferdig. Takk for nå.